klokka halv seks, om cirka en halvtime, altså når klokka seks, da får disse gutta her utdelt en meget spesiell pris. Ikke her, men de må ha sine respektive til å motta prisen for seg. De får nemlig Finnskogen-prisen om cirka en halvtime. Mine damer og herrer, ta de vel imot. Her kommer Ingmars! Vi danser på gulvet, men vi er dansesko som lemmer. Vi spretter som fær i vann, vi sier jævlig brett. Selv om vi har hørt i gammel, så verker vi da litt. Med grepp og tak vi synger meg, det jeg er inn og nå. Med egen sprett og raske steg, langs det tja-tja-tja. Jeg synger med i teksten, så spill med den sønnen. Selv om vi har hørt i gammel, lærker hele ditt høy. Vi bøyser meg av at det er så bra. Høy! Kjæringa og skrøne ut av skam. Og danser vi med netta, slik at ingen hører titt. Skjær om hun har hørt din gammel, så er det hodet ditt. Jeg er inn og nå. Min egen sprett og raske steg i måste tja tja tja. Jeg synger med i teksten, så spill med danse klar. Selv om jeg har hørt i gammel, så er ikke hele ditt. Min egen sprett og raske steg i neste tja-tja-tja. Jeg synger min i teksten, så spill min danse glad. Skjær om det jeg har hørt i gammel, så erker det da litt. Ja, jeg synger min i teksten, så spill min danse glad. Skjær om det jeg har hørt i gammel, så erker det da litt. Brett og berg og gong og masse utgang. Her blir det dansespann, en ung mann blir været dyr. Det er fordi det forræres spann, skal om han boka syr. Come on.
jakka di og henge i fred. Bye.